Vaske, vaske seg, vaske, vaske regn og vaske, vaske pulver, vaske støv, suger flink med støv, kluten flink med vaskekluten, vaske pelsen er fint og greit. Tømme vaskepulver opp i vaskebøtta, tømme vaskebøtter over gulvet. Støvkosten koster vaskekosten, vasker feiekosten, feier vaske. Støvkosten koster vaskekosten, vasker feiekosten, feier vaske. Vaske vindusvask og vaske trappevask og vaske bil, vask og pusse sølv. Vaske underarmen, vaske overarmen, vaske mellom tærne, vaske slaske klærne. Vaske utslagsvask og vaske nok på sanske, vaske vaske på 40 grader. Derfor sier jeg til dere, husk å holde koken ren og rødig. Vaske, vaske seg, og vaske, vaske regn, og vaske, vaske pulver, vaske støv, suger flink med støv, kluten flink med vaskekluten, vaske pelsen er fint og greit. Tømme vaskepulver opp i vaskebøtta, tømme vaskebøtter over gulvet. Støvkosten koster vaskekosten, vaske feiekosten, feier vaske. Støvkosten koster vaskekosten, vaske feiekosten, feier vaske. Vaske vindusvask og vaske trappevask og vaske bil, vask og pusse og sølv. Vaske underarmen, vaske overarmen, vaske slaske klærne, vaske utslagsvask og vaske vask og pass hanske, vaske vaske på 40 grader.